Henrik Rottner Ballum, svømmerne var hurtigst i forsøgssiden her med 4.43.29. Og det var Alec Hansen, som var hurtigst, Madlergutten i juniorklassen med 4.49.14. Henrik satt jo juniorrekorden her sist helg, EM junior i Holland, med 4.29.55. Her det Fjellberg, Ured herre fra Randaberg, som åpner offensivt og bra. Fin rytme på bøtterflyen, får ned hodet før armene kommer i vannet. Bra timing mellom armtak og benspark. Timer inngangen til vendingen perfekt. Øystein Fjellberg, Randaberg 59-68. Kristiansen på andre. Per Morten Halvorsen, idrettslaget Varg på en tredje. Her kan det bølge mye frem og tilbake på en medley, på tross av at alle skal beherske alle fire svømmerne på høyt nivå. Det er i hvert fall suksesskriteriet for å bli lykkelig på fire medley. På rekorden til Henrik korrigerer vi litt. Det var ikke satt sist, den var satt siste år i Kristiansand. Og Henrik er cirka 2 sekunder foran juniorrekordskjema på dette øyeblikket. Men det er jo Fjellberg, han er ikke junior, han er 93 født. Og vi vet jo at Henrik har utviklet seg efter 6000 meter medley på treningen. Så er jo dette en lek for han. En morsom lek. Det er ikke alle som ser sånn på den profile medley. Kommer inn her, og der Bordevik, Fjellberg, Kristiansen, Mandler, Randaberg, Lørenskog, Rellingen. Best i overgangen, rygg, bryst, uten tvil Henrik Kristiansen. Viktig med overgangene i mellom svømmerne her. Fire sekunder foran juniorrekordsprinten på Henrik, og begynner vi å nærme oss seniorrekordnivå. Den har Gard Kvale, Bergens svømmeklubb på 4.25.37, satt tilbake i 2007. Henrik har utviklet seg sterkt på brysten. Kvale var jo også eminent dyktig, kanskje spesielt på bryst og kål. Og Henrik, han er nå 8/10 foran seniorrekorden, og vi passerer 250 meter. Skal vi få kveldens første, i alle fall juniorrekord, kanskje seniorrekord, en glimrende åpning. Og igjen en julepresang til Christian Thorsvold. 3.24.39, og han har da en brystsvømming på glimrende siste 100 meteren her, på glimrende 1.13.3. Han er over sekundene, mine damer og herrer. Henrik Kristiansen foran seniorrekorden til Gard Kvale. Øystein Fjellberg på andreplassen, Martin Bodevik på tredje. Men det er jo Henrik Kristiansen her i egen divisjon. Der er han på 400, ikke minst 850, og nå på 4 medley. Vi er på vei til en ny seniorrekord, tror jeg. Gard Kvales tid er 4.25.37. Henrik Fosser frem, det er 20 meter igjen. Og vi passerer i den øyeblikket 4.15. Det blir rekord, mine damer og herrer. Henrik Kristiansen, Lørenskog Rellingen. Ja! 4.23.16. Det er seniorrekord! Det er seniorrekord, mine damer og herrer! Og jeg er uoffisiell. Det skal selvsagt godkjennes av dommerne. Bordevik Madland, sølvplass 4.35.58, Ole Magne Bjørnlykke, Ålesund 4.35.16.